velkommen til en helt ny video her på min kanal. I dag så har jeg egentlig ikke noe stort å gjøre. Jeg skal bare vlogge liksom min dag. Bare sånn for at dere har noe å se på egentlig. Så dere vet sikkert hva det er, hva det handler om at man bare vlogger sin dag. Men nå skal jeg opp og spise, så da kommer jeg til å selvfølgelig filme det. Så da kan vi egentlig bare starte med videoen. Ok, så nå er jeg på kjøkkenet. Jeg tar meg egentlig bare litt mat. Der er Molly. Ja, hallo. Jeg tar meg litt sånne der frokostkuler, fordi det synes jeg er veldig godt. Det er egentlig det. Og så henter jeg melka, fordi man må jo ha melk, ikke sant? Ja, og der kom det litt mye melk. Men det er egentlig det, så ja. Nå må man jo selvfølgelig ha skje, fordi også noen annen skal man spise uten skje. Nei, det der skal jeg aldri prøve. Men nå skal jeg egentlig bare sette meg og spise, og ja. Dette her er outfiten for i dag. Bare en helt plain hvit genser med Mickey Mouse tørste, en helt hvit plain bukse, hvite sokker og en sånn gummy bear, hva tror du på den norsk? Gummy bjørn. Ja, men i hvert fall det er det for i dag. Det er outfiten for i dag. Men nå skal jeg egentlig bare slappe av. Ok, så nå bestemte jeg meg for å tegne. Dere har sikkert sett denne boka før i en av de videoene. Men akkurat nå skal jeg bare tegne den her. Dere, sånn her ble det. Jeg orker ikke mer, det er bare... Nå ble jeg så sliten, så ja. Ja, ansiktsmaske. Det er blomst noen. Det er egentlig bare for gøy, fordi... Pappaen min hadde kjøpt ansiktsmaske i går, så da tenkte vi å ha det i dag. Det setter jeg på fortfilm når vi tar på ansiktsmasken. Det er en peel off mask, så dette her er veldig, veldig vondt. Bare sånn, dere vet det. Nå skal jeg gå til musøpla, og det stinket forferdelig. Ok, dere, så nå skal jeg skrive dagbok. Det gjør jeg egentlig hver eneste kveld. Det er egentlig det, og så skal jeg ordne meg etter jeg har skrevet dagbok med å
legger meg og spiser godteri i senga og sånn, og så klart så filmer jeg det. Prøve på den tingen, da man snur rundt, så bytter man. Og ja, da er jeg i naturen min. Egentlig så bruker jeg ikke den naturen så mye, men i dag så følte jeg for å bruke den, så nå skal jeg spise godteri i senga, så ja. Og så, jeg drar alltid ned rullgardina når jeg skal legge meg. Og så, i dag så bare følte jeg for å ta litt krem i ansiktet, fordi, ja, jeg vet ikke hvorfor, men jeg bare ville det akkurat i dag. Det er egentlig slutten av denne videoen. Jeg håper dere har likt denne type vloggen. Gjerne like hvis dere ikke har gjort det enda, og subscribe. Like hvis dere liker sånne her vlogger, eller vil mer av sånne her type vlogger. Ja. Og så håper jeg dere vil sjekke ut de andre videoene, hvis dere ikke har sett de enda. Da kan jeg egentlig bare si ha det, og så ses vi i neste video. Ja, det er egentlig det, så ha det!